Industri er i stadig utvikling for å imøtekomme nye krav. Dette skaper et behov for smartere og mer effektive måter å administrere ressurser og energi på. ABB Ability Energy & Asset Manager er en toppmoderne energitjeneste som lar deg i sanntid administrere og optimalisere dine fysiske eiendeler og ditt elektriske anlegg. Når som helst og hvor som helst. I ett enkelt dashboard får du den informasjonen du trenger, med analyser som lar deg proaktivt optimalisere ressursytelser og effektbelastning, samt minimere nedetid og senke energikostnader. Energy & Asset Manager er skalerbar og fleksibel for lavspent og mellomspent enheter fra én produksjonslinje til flere lokasjoner. I tillegg integrerer skytjenesten enkelt med ditt eksisterende utstyr. Brukere kan skreddersy dashboardet til å vise akkurat den informasjonen de ønsker. Ønsker man å justere funksjonaliteten og kapasiteten til skytjenesten, så gjøres dette enkelt inne på ABB Ability Marketplace. Med sjeldnere og uplanlagt vedlikehold og reduserte energikostnader skaper Energy & Asset Manager verdi på tvers av virksomheten. Oppdag mer innsikt, mer kontroll, mer besparelse og bedre ytelse. Med ABB Ability Asset Manager.